Og nå har vi fått en humorist som gjest her, Are Kalvø fra Egentlig, Hallo I uken, fra avisspalter og bøker. Velkommen til oss. Tusen takk. Tusen takk. Du må vel ha kommet I Norges morsomste redaksjon og arbeid. Å ja, der det artig hatter og kvikke replikker. Ville påfunn dag ut og dag inn. Ja, det må vel være det. Nei, det nok ikke sånn. Oss som jobber med humor som til daglig fær, vel etter hvert et ganske sånn tørt og saklig og faglig forhold til dette her, og setter og les tre siders manus med steinansikt, og så legger oss det fra oss, og så sier oss, ja, dette her var veldig morsomt. Det høres da litt trist ut. Du 25-26 år? Ja, 25 år, men jeg jobber med saker. Håper å bli litt eldre med året. Og kjem fra Stranda på Sunnmøre. Og så kom du til Oslo og øyeblikkelig skrev en bok om Oslo som heter Absolutt Oslo. Et skjevt blikk på Oslo, kan vi si. Et skjevt blikk, ja. Ja, veldig bra. Og jeg hadde bare lyst til å referere til det Andreas Humpland I Dagbladet skrev om den boka. Det står, det imponerende av en så ung mann å ha så mange stilsikre observasjoner og finne så treffende formuleringer. Så, det så hakket her med det, så har det kommet inn en helt ny, denne her som heter Store Nordmenn. Det en slags oppslagsbok da. Ja. Kjente nordmenn. Jeg har lyst til å ta en liten test på hva du husker. Selv her, for eksempel, står det her Vibeke Løkkeberg. Et fint bilde også. Ja, vakkert bilde. Ja, Vibeke Løkkeberg, kan jeg huske. Vibeke Løkkeberg en misforstått norsk filmskaper som I all hovedsak lager filmer som som Løkkeberg selv. Lange, mørke, selvhøgtidlige og med et skrikende behov for klipping. Ja, her, så, vi får ta en fra her I huset også da. Erik Diesen. Erik Diesen, ja. TV-veteran som de senere året mest kjent for sine billedbrev. En programserie der Erik Diesen reiser kloden rundt og står I veien for turistattraksjoner. Du frekk, veldig frekk altså. Tusen takk. Ja. Tusen takk. Får du de og du mange sinte brev og telefoner? Nei, det veldig lite. Jeg springer til postkassa hver dag og håper trusselbrev, et eller annet, men nei. Det faktisk veldig lite av det. Sørgelig? Ja, det trist. Jeg lurer på hva som meningen med det jeg driver på med. Går det an å harselere med noe så heldig som jula? Ja, eller I hvert fall se litt skjevt på det? Det meste går an å harselere med. Alt tror jeg går an å harselere med hvis du legger litt I det. Du skal få lov nå. Tusen takk. Mm. De norske juleskikkene. De innfødte nordmennene har veldig stor glede av historia og røtene sine. Dette ser du for eksempel I den skikken som blir kallet julebord. Når nordmenn på julebord og ser all den flotte maten der, tenker de på historia og røtene. Og desto mer de tenker, desto sikrere blir de på at noen snart kommer for å ta fra deg all den flotte maten. Svenskene, tyskerne, EU eller naboen. Det derfor nordmenn på julebord får det for seg at de må ete opp all maten med en gang. Det også derfor nordmenn har lært seg til å like en del matretter som de vet at ingen andre kan ha glede av å ta fra deg. For eksempel lutefisken. Lutefisken en fisk som har blitt mishandlet så lenge og så grundig av kokken at han fremdeles skjelver når han blir servert. Selv sagt ikke lutefisk godt, derfor bruker folk flest som ikke tilbehør at de ikke smaker selve fisken. Fisken blir mest brukt som et slags glidemiddel for alt tilbehøret. I tillegg til dette finner mange det nødvendig med bedøvelse før de tar til å ete lutefisk. De bruker da et bedøvelsesmiddel som heter akevitt, som de tømmer rett ned I halsen. Mange held frem med å drikke akevitt også etter at måltid over, slik at de etter noen timer har glemt at de helt tatt har et lutefisk. En stund senere har de også glemt alt de har lært om gode manerer, og enda senere tenker de til å glemme hva de heter, hva de bor, og hvem de gift med. Men det går ikke alltid like vilt for seg I sosiale sammenhenger I Norge I førjulstida. Nordmenn et ganske jordnært folkeslag og kjenner alltid et stikk av dårlig samvittighet hvis de fester og fjaser og morer seg for mye. Derfor arrangerer nordmenn også enkelte julefester av og til der de ikke morer seg og hygger seg, såkalt familieselskap. Årsaken til denne dårlige samvittigheten at mange nordmenn har en følelse av at de egentlig ikke har fortjent å ha det så godt.
Igjen er det historia som snakker til deg. Dersom du kommer i kontakt med en av de eldre innfødte i Norge, vil vedkommende ganske sikkert fortelle deg hvordan de feirer jul i gamle dager. Den gangen de bodde flere generasjoner sammen på en forblåst liten knaus, der det var så bratt og så trangt at hvis de snudde seg i søvne, så datte de rett i fjorden. Julegåver måtte ungene lage selv den gangen, og gikk de rett ut og hogg små stykker av fjellveggen med bare nevene og ga de til hverandre. Glitter og stas hadde de heller ikke den gangen, så de voksne måtte skifte på å være julepynt. Et år var det for eksempel mormor sin tur, da måtte mormor stå midt på gulvet hele kvelden med et levende lys på hovedet. Den dag i dag heidrer de innfødte minnet om disse forfedrene ved å frivillig ha det trangt og fælt i førjulstida. Ofte kan det være flere hundre nordmenn samlet samtidig inne på den samme bitte lille Hennes & Mauritz-butikken. Men først og fremst er selvsagt jula en religiøs høgtid, da nordmennene samler seg om julas egentlige hovedperson, Ingrid Espelid Hovig, som hvert år sprer den glade julebådskapen om svoren som skal være sprø. Oi, oi, oi. Takk skal du ha. Nå skal vi ha litt musikk, ja, til dette her.